I oppgave C så skal vi egentlig gjøre akkurat det samme som vi gjorde i oppgave B, bortsett fra at vi skal finne en tolkning for beta. Og dermed så skal vi da derivere med hensyn på K i stedet for L. Så oppgave B er egentlig akkurat lik oppgave C er egentlig akkurat lik oppgave B, bortsett fra at vi bytter L med K. Dette her er igjen prosentvis endring av kapital, gir en prosentvis endring i produksjon, og den er gitt av beta, så det gir en tolkning av hva beta er for noe. Vi løser oppgaven på akkurat samme måte. Vi finner de to uttrykkene hver for seg først. DP, DK er like, og så setter vi inn da for P. Det er da B, L, alfa, K, beta. Men nå skal vi derivere med hensyn på K, så da kan vi sette ut utenfor alt som ikke har med K å gjøre, og da sitter vi igjen med K opphøyd i beta. Her kan vi bruke hovedformelen som siste gang, BL alfa, beta går ned, K beta minus 1. Så her har vi da et uttrykk for DP, DK. Nummer 2. Da har vi K delt på P, som er da lik. K delt på B, L alfa, K beta. Så bruker vi kjelleromskriving, så vi får K ganger K minus beta da. B, L alfa. Slår sammen, her står det egentlig K i 1 til. Slår sammen, så får vi da K 1 minus beta. Delt på B, L alfa. Da får vi den. Ganger de to sammen, så får vi DP. DK ganger K deler på P er lik. Sett inn først den her. B, L, alfa, beta. K opphøyd i beta minus 1. Gange, så setter vi den her. K 1 minus beta deler på B, L, alfa. Nå kan vi stryke B, L, alfa. Og vi sitter igjen med beta. K beta minus 1 ganger K 1 minus beta. Slår sammen eksponentene, så sitter vi igjen med B, eller beta, K, beta, minus 1, pluss 1, minus beta. Så kan vi stryke beta, kan stryke 1-tallet. Så vi sitter igjen med beta, K i 0, og som er da lik beta. Så det var det vi skulle vise.